Ja, så var det løsninger på de oppgavene. På A, 4000 gange prosenten, 3, delt på 100, gange antall måneder, delt på 12. Jeg regnet ut. 4000 gange 3, delt på 100, gange 5, delt på 12. 50. Det er 50 kroner på den. B. Fortsatt 4000. Rentefoten er 2,3. Delt på 100, gange 7 måneder, delt på 12 måneder i året. Det var 4000 gange 2,3 delt på 100 gange 7 delt på 12. 53,66, som rundes av til 53,67. C. 4000 og rentefoten er 3,7 delt på 100, skal det ganges med 240, og det må vi dele på 365, for her er det dager det snakker om. Her blir det sikkert avrunding. 4000 gange 3,7 delt på 100 gange 240 og delt på 365. 97,315, som runder av til 97,32. Så er det det. 4000 gange rentefoten 2,1 delt på 100 gange 24 delt på 365. Og her blir det også ganske sikkert til når man liker for seg. 4000 gange 2,1 delt på 100 gange 24 delt på 365. 5,52. Her var jo renta nesten halvparten, og antall dager var jo nesten en tidel. Nøyaktig en tidel, så ikke uventet så ble det veldig lite rente her etter bare 24 dager. Ok, det er sånn du regner med rentemåneder og rentedager. Jeg håper du skjønner metoden, at du får det til. Vi fortsetter etter det her med renter over flere år. Häng med.